Hei, og velkommen til denne videoen i Introduksjon til 3D-printing-serien med Prusa MK3S Plus. I denne videoen skal vi bytte filament. Bytting av filament er noe vi ofte gjør på 3D-printerne, enten om det er at vi skal bytte farge på filamenten, eller at vi skal bytte materiale i seg selv. Så dette er noe du vil komme bort til ofte. Det første vi må gjøre er å trykke på kontrollhjulet og scrolle oss ned til bytt filament, eller unload filament som menyvalget faktisk heter, og trykke på det. Da vil printeren begynne å varme seg opp. Nå er printeren vår allerede varm, så da får jeg automatisk beskjed om pull out filament. Dere vil måtte vente litt før dere får den beskjeden. Da er det mulig å dra ut filamenten, bytte rull, og da rett og slett feede inn den nye rullen med filament. Når du har gjort det, så vil printeren begynne å trekke inn filamenten, og etter hvert når alt er varmt og alt er klart, så vil du begynne å se filamenten komme ut under i nozzlen. Som alltid, la den gå et par runder før du sier at det er ok, bare for å være sikker på at du har byttet ut alt av den andre fargen, eller alt av den andre filamenttypen, så du unngår problemer. Og det er egentlig alt du trenger å gjøre for å bytte filament, rimelig enkelt på Prusa-printerne, så da ses vi i en senere video der vi snakker om et nytt tema. Takk for meg!